Den svenske og norske soldaten har ganske lik bakgrunn. Selv om de kunne være yrkessoldater, var de i de fleste tilfellene bønder, bondesønner eller tjenestefolk som ble kalt ut når kongen har behov for en hær. I fredstid arbeidte de hjemme på gården, og mange har familie. Når krigen kalt, måtte de forlate sine hjem og dra ut i strid. Soldatlivet var usikkert, og for mange endte med fangenskap, invaliditet eller død. De som ble igjen hjemme på gården, levde i usikkerhet, og det kunne drøye lang tid før de fikk beskjed om at husbonden eller sønnen fortsatt var i live eller ikke.